301 000 døde og en skadd. Men så på tampen av sendingen så rekker vi en liten glad nyhet. Mitt navn er Kent Ove Oktervold. Jeg lider av fobien eufobi, eller frykt for gode nyheter, om du vil. Det blir ikke noe fest uten skinnvest, det blir ikke noe fart uten bart. Kent Ove Oktervold, da er doktor Brandbu klar til å ta imot deg. Ja, god dag. Mitt navn er Bjarne Brandbu. Jeg skal være psykologen din. Bjarne Brandbu? Nei. Bjarne Brandbu. Og jeg hører du har fått eufobi. Og når merket du først at du hadde denne lidelsen? Det startet med at faren min vant 10 millioner i lotto. Og så kjøpte han seg en gård og med masse sauer og sånt. Og alt var egentlig veldig bra da. Og så plutselig en dag så kom politiet på døra. Og da beskyldte de for å ha sex med den sauen da. Ja. Ja, jeg skjønner det. Altså, så du er redd for positive nyheter? Altså siden du hadde en så negativ opplevelse med denne hendelsen? Ja. Men da tror jeg du skal høre her. Ja, en bonde kjørte over 4 sauer med en traktor. Du ser det? Dette minner kanskje om en trist historie. Men det viser seg å være en veldig glad historie. Alle sauene overlevde. Ja, hva syns du egentlig om denne saken? Ja, dere var jo skikkelig artig da. Men altså, jeg kunne sikkert ha flere av deg hele dagen, men jeg tror nok jeg dessverre blir nødt til å sende deg på et sånt positivitetskurs. Sånn at du kan lære deg å takle de positive nyheter. Så håper jeg selvfølgelig at du mislykkes. Så kan heller jeg samle på gode nyheter, positive hendelser, som jeg kan presentere for deg når du kommer tilbake neste gang. Mange er kanskje her i kveld på grunn av at dere har hatt litt tunge stunder og ja, vonde opplevelser i livet. Men da må vi huske på det at også selv om vi kanskje skulle ønske vi kunne skru tilbake tida og rette opp alle feil, så går jo ikke. Men vi må aldri glemme det at greit at vi har våre svake sider, men de gode er så mange flere. Nå foreslår jeg også at vi tar en lek. Nei, vet du, altså, det blir for dumt. Det lekinga, det gjorde vi noe små. Nei, hør her nå. Her blir så flott også. Se for dere. Hvis alle nå kan se for oss en sau. Nei, vet du, altså, skal det være sånn, så går jeg. Nei, men det er ikke så bra. Nei, nå går jeg, altså. Det er faen, det er ja, går det likevel nå? Nei, jeg synes egentlig ikke det. Jeg har fått med meg så mye positive nyheter det siste, og det er, altså, alt folk skal være så bli og positive. Og det der positivitetskurset du sendte meg på, det var jo totalt katastrofe. Altså, satt jo der og flira og lo og skulle leke seg. Nei, det er bare tull det der. Ja, det her var jo skikkelig leit å høre da. Men du, nå skal du høre her. Nå har jeg ordentlig gladnytt til deg. Jeg lovet deg sist, sant? Hør her. I 2009 så var det 91% av ungene i Afrika uten rent vann. Takket være frivillige organisasjoner er det nå kun 20% som sliter med drikkevannet.
Men intet er så vondt at det ikke er godt for noe. For nå har han fått seg 9 koner. Han har fått et så bra liv at han nå holder foredrag og tjener 480 millioner milliarder. Og som om ikke det var nok, så har kong Harald sagt at når han dør, så skal mannen med 9 koner overta trona. Han skal også ha blitt tilbudt reklameavtaler fra hele verden, slik at han aldri noen gang senere trenger å kjøpe noe igjen. Mitt navn er Kent Ove Oktervold, og jeg har ikke eufobi. Jeg ser ikke ut, men jeg har ikke eufobi. Felt so much younger.